Prosessen med albumet From Mountains to Sand kan faktisk oppsummeres I en enkel frase. Å gi fra seg fullstendig kontroll. Vi har brukt 2 år og spilt inn skiva 2 ganger, bare for å være helt sikker. Den gangen her så hadde vi nesten ikke hørt noen låter på forhånd. Det vil si at Brynnar bare møtte opp I studio med gassgitar og spilt for oss. Vi måtte lære oss låter der og da. Skrudde opp ampene og fulgte og spilte og sang live I samme rom og... Brukte formiddagen på å lage en låt, og så brukte vi ettermiddagen til å spille den inn. Og så holdt vi på sånn en hel sommer, og så satt vi igjen med 11-12 låter. Fort og gærlig, alle I studio på samme tid. Et år etterpå så var vi vel mer eller mindre ferdig og forsto faktisk da at hei, det jo ikke det albumet vi har tenkt å lage. Veldig mye bra materiale, men det var liksom ikke, de var uferdige. Ja, produsenten ikke veldig fornøyd, og han synes rett og slett ikke det gull det vi har fått til så langt. Så må det være lov å si at vi et ganske sta band, og enkelte krefter I bandet vil gjøre albumet helt live. Men på finurlig vis så får produsent Lars Håvard tromfa gjennom at vi skal prøve å legge vokal separat på enkelte kutt. Og når vi hører resultatet av det, så synes jo vi rett og slett at det låt dritbra. Så bestemte vi oss for bare å gå helt bort fra det og skreppe alt sammen og begynne på nytt. Lars Håvard som produserte fikk viljen sin og fikk gjøre det på sin måte og fikk bestemmer. Og det blir starten på den store studiorevolusjonen til bandet. Så vi endte opp med Norges dyreste demo. Ønsket at El Cuero skulle ha gjort det her I ganske lang tid, det jo faktisk å separere ting og la hver enkelt få tid til å jobbe med sine ting da. Vi har jo vært vant til tidligere å bare spille ting inn live I et lite rom og skru alt på full guffe og bare spille låtene. Det var et ønske av produsenten også at vi skulle prøve å separere de forskjellige lydene. Brukt masse tid på diksjon og... uttale alt det der, og det har vært en læringsprosess, I hvert fall for meg, som kanskje mest fan av å gjøre den live-innspillingsmetoden, og mest utålmodig I studio. Det den største forskjellen, at den gangen her så har vi hatt et detaljfokus som vi ikke har hatt tidligere. Det har vært veldig nyttig å bare blitt pushet til at hver eneste tonebarnspillet skal gjelde. Og meg som litt utålmodig musikalsk og gjerne har lyst til å bare gå videre hele tiden, jeg måtte ha hatt kort noen runder med, bare prøve å være bli. Lars Håvard jo ikke bare landets mestselgende artist og en av landets beste produsenter. Han jo, altså, det sier seg jo selv, Lars Håvard kan jo gitardreven rock bedre enn noen andre I landet. Det tydelig at det her vi har trengt. Akkurat det vi drømte om helt fra starten når vi begynte den prosessen der. Lag det beste El Cuero-albumet hittil.